mye kjefter og greier og kommer opp og masse greier. Og uka før jeg skulle ha det ferdig, sa de ikke ha monster, jeg vil ha datamaskiner. Så da måtte jeg gå og tegne over alt på nytt igjen og gjøre det sånn i stedet. Det tok veldig mye tid, men det ble jo ganske pent, føler jeg. Jeg har også gjemt masse greier i dette coveret også. Det er en ting som jeg kanskje ikke burde si, men Otus er her, og her er en karakter som jeg hadde håpet vi skulle lage et spill om ikke så lenge. Det er skjeg. Og jeg har en ting for at jeg legger inn masse symboler, men jeg ser ikke hva det er. Hele poenget er at folk skal tolke så mye som de kan ut av det her. Og når vi la det her ut, så sa alle Illuminati! Masse Illuminati her, hva de betyr? Og nå er så vant til å skrive masse greier. Ja, Simon har hintet Illuminati i det her. Så nå er jeg blitt knyttet til Freemason Order og alt det annet. Så det orakel da. Og her var et monster. Det er kanskje den største jobben jeg noensinne har gjort. Jeg skulle lage i essensen The God Machine. Og det skulle være i så høy oppløsning at du kan bruke det til en plakat som du kan blåse opp over en hel vegg. Så jeg begynte med masse skisser. Jeg tenkte at det der er virkelig for Matrix. Her har vi noe som vi kan gå for, og det er en sånn diger ting, og man kan se på det. Jeg liker det her med et ansikt som kommer ut her, et slags dataansikt. Her er vi savantemasker som jeg hintet til her. Jeg likte fargene med det her. Kan dere gjette hva for en tradisjon som jeg brukte? Ingen? Ingen? Det er oppe til der. Det er både riktig og feil. Jeg brukte begge to. Fordi da de så den, så sa de lag den ene som en promo-art først. Og så lager vi den. Vi skal begge to være i samme resolusjon, så jeg tror det her er i 9000 piksler, eller noe sånt, 10 000 piksler. Så når jeg endte opp med å gjøre det ferdig, så det sånn ut. Den flekken der er omtrent så stor. Du kan se tårene på fingrene på han som står der. Selvfølgelig, jeg måtte gjemme noen flere trekanter her, bare sånn at vi kan pisse og fylle Illuminati-folkene. Du sa å fyre opp bildet etterpå, så vi faktisk får se hårene på fingrene. Ja, oppi den versjonen. Ok, jeg kan gjøre det hvis vi har tid etterpå, fordi vi har en stor annonsering etter det her. Just saying. Dere får world premiere på noe. Så, men ja, altså faktisk, hele poenget med det her er at det er savantmasker. Vi kunne knytte det til savant, men selvfølgelig folk tenker trekanter. Jeg fikk i hvert fall brukt pistolen jeg likte. Du kan se ingen av de detaljene som er lagt til her, men han har i hvert fall grunnfargene sine. Jeg lagde Monster Man inn her som en nebula. Laser Sharks. Humans of Tomorrow, Lumanis bakgrunn som ville ha det. Samuraien som vi hintet til. Skip som kommer ut. Jeg måtte lage et custom romskip til han som faktisk ville se ut som noe som kunne brukes. Gjemt masse greier på planeten og greier. Men jeg så meg ikke helt ferdig der, fordi nå begynner ting å bli artig. Fordi nå er det masse karakterer som vi kunne leke oss med. For eksempel Laser Sharks. For jeg skulle gjøre de ferdig, så måtte jeg ha et skikkelig design til dem. Jeg kan ikke bare tegne noe og være ferdig med det. Så jeg måtte faktisk designe karakterene. Gi de navn. Flash, Blitz og Breaker. For øvrig da jeg lagde det, så sa de vi må hyre dere inn til å lage en tegneserie ut av det. Men her hadde jeg hatt lyst til å lage et show ut av. Ta litt challenge på Turtles, for eksempel. Men jeg lager personligheter til det også. Jeg kan beskrive hvordan våpen fungerer. Jeg har til og med laget dokumenter som sier at han der har en Prism Engine. Hvordan den fungerer og alt mulig. Sånn at nå hadde vi disse. En annen ting, og det her er alltid basert på den sangen som jeg har laget for øvrig. Det er ikke bare jeg som har... Ja, ok, jeg er litt venn. Og så hadde vi sangen Samurai. Og der beskriver han en robot som he was made to chop apples.
Så jeg lagde den som en apple chopping robot, som plutselig klikket, drepte masse folk, og tok klokken til han her. Du kan se den splatter i blod fordi han har gjort det. Det er fra en klokk som er basert på gamle, av den typen som kokkene brukte i gamle Japan, men med litt tweaks selvfølgelig. Og så modifiserer han seg til han får en liten sånn bue på håndtoppen. Han snakker om at his jetpack can make him fly, så jeg lager han en jetpack og et sverd som kan forandre størrelse og greier. Og hele poenget med den karakteren er at han kan ikke ta skade. Så da hadde vi en karakter som vi ikke visste helt hva vi skulle gjøre med. Fordi alt det her var ekstra. Altså det eneste jeg skulle lage, det var cover. Men jeg satt meg noe ned med denne greia. Og så sendte Juremi meg et par ting, den som satt i Texas. Og det ble litt for artig til å ikke gjøre noe. Så... Nå er vi spent på hva du har sendt han, altså. Ja, jeg har en tendens til å jobbe veldig fort med ting, og plutselig så satt jeg og hørte på det nye albumet til Vinter, Savant altså. Og plutselig når jeg våknet så hadde jeg lagd en ny expansion til spillet. Så da satt Simon rett og slett og fikset opp på det da. Ja. Er vi til veis ende nå? Ja. Ja. Jeg tegner litt sprites, kan du si. Ja. Som vi nå tenkte å demonstrere. Det er første gang noen har sett det. Yep. Vi kommer til å lansere den 15. oktober. Og ja, vi kan vel egentlig bare fyre i gang. Ikke enda. Vi kaller vel bare Samurai. Jeg lurer på om vi skulle kalle det for Ascended, men det blir kanskje litt kjedelig. Ja. Floaty in spacey, noe sånt. Dette her skjer da etter at man har gjennomført første del av spillet. Da flytter man rett og slett i verdensrommet. Det her er veldig beta-produkt, så vi har ikke startet fienden enda. Alle det? Spørsmål ikke har, altså. La oss prøve en gang til. Som sagt, vi skrur opp vennskapsgraden veldig, for vi har ikke så mye content.